Ja, det en gang jeg tankrekke som minnet litt om et rekkehus. Noen var røde, andre var blå. Det var til og med noen så rare at jeg ikke kunne forstå hva de var laget av. Hva jeg laget av? Molekyler? Atomer? Er jeg et molekylhus fylt med atomer som flyter gjennom kosmos i noe tidsmessig, mindre enn i et mikrosekund? Det var så liten jeg følte meg i tiden etter en forelskelse som en kan forklare i ord. Å fange de rette ordene for denne kjærligheten er å sette sammen en setning som ikke finner mening. Akkurat som forholdet vårt, det ble meningsløst. Jeg løste det med å løsrive meg selv ifra realiteten. Jeg prøvde virkelig å flykte ifra den virkeligheten jeg levde i. Du hadde fått en ny kjæreste, ser litt ut som en jeg kjente ifra før. Sushi i parken, samme gamle. De grønne benkene, bladene er gule. Håret hennes, det er brunt eller rød. Er det sånn jeg husket det? Fra der jeg står nå ser det ikke så fint ut lenger. Kanskje det er den nye typen som har ødelagt hvordan du en gang så ut i mine øyne. Tviler ikke på at du fortsatt har fine øyer, om jeg husker riktig. Så var de blå. Dette er det siste jeg så til hun. Nå er alt egentlig helt, ja. Hun er jo glad, det er vel det som betyr noe i ettertid. Jeg har derimot hatt det verre. Kanskje. Om jeg hadde brydd meg nok om meg selv, men det er ikke meg, om det ikke finnes dem.